bum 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 bum. Let's kill some bitches. Yes, let's kill some bitches. Indeed. Ja, sant. Med rekorden, og det var kult å ha liksom en runde, liksom hele runde med split screen, men ja. Skulle vi heller ha velge en runde der liksom det er veldig spennende runde liksom, ikke, ja. En, ikke liksom bare en helt ok vanlig runde liksom, litt kjekkere hvis det er en liksom interessant bane der det mye som skjer. Ja, sant, sånn som nå for eksempel. Ja, ja, jeg vil ikke gå til hele tiden nå, men hvis du det er så, ja. Hva ser du at? Jeg kan ikke rekorde hele tiden nå, så hvis ja. Lol. Å, den jækla flashlighten. En til der, yeah. Oh. Ikke se meg, ikke se meg, ikke se meg. Yes! Kniv for deg. Åh. Skikkelig ja. Kniv for deg når du ser det noe som ikke ser deg. Ja, det er det. Hæ? Åh! Yes! Ah, gud. Mange tog du? En? To stykker, to stykker man tog i. Åh. Jeg dør snart. Nei, hvorfor? Ja. Tror du noen bøkker, men den ja. Oh, ser fire han. Ja, og tre stykker etter hverandre nå med kniv. Høft. Det er godt. Kult. Tenk om tre. Hver gang liksom, av og til så når jeg tenker på navnet ditt, så kommer jeg på det til... Oh. Ja, jeg også faktisk. Du også, ja. Ja, faktisk. Det er helt rart det. Så jeg setter på litt musikk, kanskje? Det kan godt. Siden vi snakket om navnet ditt, Christian. Ja, jeg hører det. Så jævlig bra. Take on me. This song is for you, Christian. Ja, det er herlig. Å, nå har vi sang oppkast litt meg også, det er godt det. Kom igjen! Kom igjen, folk. Hva? To i gang. Hæ? To i to da, ikke en med C4, men en på soka. En til på soka! Kom her med deg, kom her, kom her! Yes, en til med på soka. Nei, på soka, jeg mener shotgun. Hvorfor sier jeg på soka når jeg er shotgun? Nei, mesten kan du være for... Hvis noen er to, kanskje, ikke? Ja, to sek, takkje. Kom igjen forbi, kom igjen forbi! Kom igjen, venn, kom igjen, kom igjen! Inn, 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 inn! Åh, jeg vant det! Ja, det er rart, det er rart når du har sånn øyeblikk der... Det er stilt. Ja. Bare legger begynt lov om det var peace. Oi, det må jeg skjønne. Ja. Satan, jeg har smått det godt. Åh, fire killstrik der. Nice. Du igjen! Ja. Nei! Åh, oh, yes. 3, 2, 1. Direkt. Og det var med lite dynamitt. Ja, ok, ja, det er bra det. Åh, oh, nei, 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 nei! Okay, vel, nei, nei, nei!
Hvis du gjør det nå, får ta av til fire nå. Det fyrer jeg. Nice. Stilig, stilig. Du står i veien for meg. Ja. Du står og blokker oss. Ikke så sykt. Det er så morsomt. You are evil. Tre sykt, det var jeg. Det er så bra. Nei, jeg tok ikke noen, så det var... Yay, 69 marksmen. Yay. Nei. Nei, det var like det. Ja. Damn. Lol. Skikkelig funny å se at den glir ned der. Ja, så. Ja. Det var du som gjorde noe av det. Nei, jeg bare satt og... Jo, sånn. Ja. Og få varme inn i hendene. Nei, jeg finner hånden granaten i stedet for å skyte her. Ah, ja. Nett. Er det bare tre? Fire? Nei, ok. Han bare. Åh, se! Åh, ja. Jeg måtte lade. Åh, awesome! Tok tre stykk der, awesome! Nice! Fuck! Åh, vi tok hverandre! Granater! Det er jo helt umuligt. Ja, to, tre stykker, awesome. Nice. Men SQS'en er så absolutt herlig i den der. Ja, det er nydelig for meg. Det er ikke rart du kan få så mye kill. SQS'en er jo så vanvittig kraftig. Han er det. Det er det som... Det er fire. What the fuck? En som bare bug meg. Er du klar til å ikke få med en som står stilt her nå? Vent litt. Ja. Jeg ser han. To sek. Pass deg. Der, jo. Vidt. Klarer. Der. Ta han. Yeah! Er du lagt ut nå? Ja. Sånn. Har det kommet havna. Ja. Med. Klarer du, gå bak de. Åh, de faen ser meg ikke. Kom an. Åh, herregud. Der var det mange der. Åh, faen. Du, Roman! Ja, yes. Herregud! Det er to stykker der, yes! Nice! Ja, en til der! Good! En til! Hva faen? Slakt, du får med en til på den her! Åh, herregud, det er to mange! Ja. Og 3-4 stykker! Herregud! Og fyller lyd i med! Det gjorde jeg! Åh, fy faen! Nei, det er bra å være medic her, så kan du enkelt se hvor folk dør er nå, så vi kan nå revive dem. Ja, det er fordel. Faen, jeg så revive deg! Oi. Jeg tok jo deg. Ja. Jeg
tror jeg blir grenade, og så pistoler rett etterpå, nice! Nice! Og flytt deg! Det var en TV-pistol der, konge! Good! En T der, oh my god! Oh my fucking god! Åh, oh. Det var nice å se! Nå har jeg 1000 i ping på BF3. Wow! Se hvorfor du danser der. Ja, jeg vet ikke hva som gjør. Men står det at jeg kan bevege meg, eller kan jeg? Du står helt stilt, og så danser du. Men jeg har jo... Vi bare reconnecter. Det er suicide. Er du død nå? Nei, død. Ok. Helikopter? Helikopter, ja. Sånn. Det er hjemme. Bare splittet plass. Sure. Nei, det var feil. Det var for raske. Ja. Det var noe. Nei. Nei, det er feil igjen. Vent litt, så får vi se. Oi, sånn, faen. Nei, hva er det med... Sånn? Sånn, da. Ja, det er ikke enkelt. Åh, Kristian, vi kan slite med det enkleste task å ha. Jeg tror ikke du må håpe for åkt i livet. Nei, jeg merker det, altså. Use of hazard. Yeehaw! Ah, shit. Fail. Use of hazard fail. Opp der, ja, så bak den, ja. Ja. Det kan vi gjøre. Må du ha rekord? Ja, nå har vi rekording. Ja. Nå ble jeg. Nå hopper jeg av, og så snur du den sånn nå. Nei! Jeg så ikke den! Åh, no, ikke heller! Sala! Åh! Shit, jeg glemte spåk. Yes, to stykker, kong min. Nice. Nei, triple skill står det. Jeg fikk 3 stykker. Slutt deg skreit, jeg. Crazy. Ja. Oh, what the, oh my god. Nei, det her må vi prøve, Mark. Det er skamfett. Helsikken kom bak en helsikken. Hæ? Det er ikke, det tror jeg. Åh, shit! Shit, shit, shit! Igjen! LOL! 1000 poeng. Jeg har ikke med meg her. 1000 poeng er det. Ja, jeg... Åh, hvor er det? Hvor er det? Nei, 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 nei! Nei, det er så kjipt når det blir revivet, altså. Det er så enkelt bytte. Sånn. Kan jeg gifte en som kommer rett frem før meg? Hei, hei! Goody, goody. Det er good, good, good. To stykker rett til siden av hverandre. Åja, nice. Faen meg. Kom her, kom her. Du må gjerne en gang til deg. Hæ? Åh, Jesus Christ! Jeg slakta meg igjen der. Åh, vi tatt det kvandre. Nei, meg og deg! Åh, Gud! What the hell? Oi! Faen, var det det? Åh, nei! Det var... du så meg ikke? Jo, jeg prøvde å knive deg, men jeg fikk ikke den animasjonen. Jeg vet ikke hva du som har vært der. Det var den satan. Jeg så etter deg. Jeg så etter deg, for jeg visste at du var det du som var den snokka der. Knall. Så du det? Jeg fikk suppression assist på deg, tror jeg. Da var det så jeg deg igjen. Hva kunne du prøve? Han feiler meg. Åh, det var deg, det var deg, det var deg. Nei!
gjenopplivet, og så ble jeg tog av den samme personen igjen. Ja, det er noe dritt. Yay, knife stuff, faktisk. Nice. Endelig, nå ble jeg. Jeg fikk en til med andre kanaler. Jeg tok to kanaler, så fikk jeg kill på begge to der. Åh. Nice. Jeg var nettopp ferdig mot knife-en, jeg da, så jeg... Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Nei! Blegg! Åh, nei, igjen! Jeg kjente egentlig bare F der, jeg, så var det egentlig flaks at jeg så deg. Åh, det var meg! Ja, for jeg var bak deg, jeg trodde ikke du så meg, jeg. Åh, jeg gjorde ikke det, jeg sendte meg liksom... Åja. Åh! Nei! Var det deg det? Nei, ja! Nice, nice. Sånn, altså. Ja. Yes! Ah, lol. No. Nice one. Nice one. Åh, oh, nei. Faen, nå tar jeg den plassen. Alright. Da søk! Hey! Lol. Da tog jeg showt random der, og så traff jeg noen gitt, traff jeg deg av alle tingene. Hva til helvete? To stykk der. Gutt. Kom igjen med pistolen. Nice. Satan. Nå tok jeg tre stykk her. Nice. Døg mest enn alle. Fire stykk? Herregud, I'm on the roll, baby. Yes, nice. Det er så mye folk. Ja. Lord, fem stykk. Thanks. Seks stykk. Oh wow, you're on the roll! Fuck! Yeah. Ah! Hva var den der? Helvete, jeg heldig på høyre hele banan. Jeg trodde det liksom var en grei plass, og så kom det. Ja. Yes, det er godt. Det var skikkelig hardt. Sånn så. Ja. Konge! Jeg tok en i luft da faktisk med den der Magnumen. Det var så herlig. Jo! Cool. Nice. Fuck, feil! Han kommer til deg, pass på! Åh, oh, fuck. Hvis du går frem da, så andre sider. Andre sider. Ser du ikke? Jo. Tok jeg den? Åh, jeg tok... Hæ? Tok jeg to stykker? Hvordan fikk jeg det der? Good. Double kill, what? Det tog jeg. Nice, han var det. Hæ? Du vil ta med han på den, du. Nice. Ja, for det. Det er så liten plass, så er det liksom... Hvis du lander en hånd på den oppi der, så treffer du den uansett nesten. Ja, sant. Det synes jeg også. Så klar, trenger du siste plass. Hæ? Du er gøy på siste plass. Du? Ja. Ai. Why you do that? I don't know. Tenk hvor lenge at den duden som sto der oppe snappet han tar ikke... Åh! Skal vi kjøkken sinne? Oi, oi, oi! Hva er det henne? Hva er det henne? Ja! Åh! Zoom! Zoom! Man ser på den hele tiden. Akkurat sånn actionfilm da. Zoom! Zoom!
Åh, jeg tog 1020! Wow! Nei, 900. 900 mener jeg. 900? Åh, nice. Du kunne hjulpet meg med den her. Cool. Jeg marker den for deg. Wait, der, ja. He's killing me! Oi! Du tok hverandre! Seriøst? Seriøst? Så bra! Du gitt å se om, han er nød der? Ja. Nei, nå er jeg nei. Søren da, jeg kunne tenkt noe sånt da. Jo. Er han der? Ja. Traff han, headshot, nice! Nemesis comeback, ja, jeg fikk ikke headshot da, men... Ja. Hæ, vi tok hverandre! Jeg så det! Igjen! Herregud! Nice! Hilarious! Oi. En sniper i bassen? Ja. Du får 10 kroner hvis du stakker nå. Nei, han er fortsatt død. 10 kroner hvis du treffer han, altså. Ja! Ja! 792 marksman, awesome! Hvis det er han som står i basen helt stille, 10 kroner hvis du treffer han. Ok. Han i... han med jeepen, eller? Han som står der, han som står med jeepene. Ja, han som setter C4 på han. Ok, du får 20 kroner hvis du treffer C4 og sprenger han. Ja! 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 Fuck yeah! Fuck yeah! Jeg tok begge to der! Konge! Åh, jeg tok han! Gjorde du? 633. Åh, nice. Åh, konge skudde orker to der. To med, en med jaktfly. Ja. Han står bare der, han der. Ja, jeg gjorde det. Åh, jeg traff han! Fuck it, ho, what? Han hadde lagt en C4 på flyet, og så, shit, jeg tok en til! Så to stykker tok der, og så fulgte jeg med C4. Jesus Christ! Hva som skjer da? Åh, flikke. Åh, herlig. Crazy. Åh, faen, nå går det. Åh, takk for Jesus, du tog her. Ja. 11 HP der, åh, nei. Jeg hadde lite deg, og... Kom med, folk. Ja, herregud, det er mange her nå. Jeg tok to stykk! Åh, men jeg slakte de! Åh, så awesome! Nice job! Nice. Jeg tok en til der, åh, men ja. En til, bak! Ja, jeg fikk se! Ikke! Hva er det med å hoppe? Jeg har ikke noen hoppe på øyken. Ja. Han er bak her. Jeg avleder han, så kan du kjøre og gå helt på du bak om deg, kan? Kom inn. Nei, jeg klarte ikke. Han gikk en annen plass. Hei! Åh, drit. Ja, se på da, meg er deg på topp, faktisk. What? Er vi det? Ja. Crazy. Ah, nå var du på topp. Jeg var på topp litt tidligere. Ja. Noen sekund for... Ja, man gjorde det. Jeg følte jeg gjorde det så dårlig. Nei, det er mye. Jeg gjorde det vært på 10 så der, så vi er vel nå. Nei. Men nesten dårlige riffene her. Ja, faktisk. Det er litt stygt. Ja. Faen, så fyr fant han meg. Nice. Åh. De står folk hele veien der inne. Ja. Jeg tok to stykker nå, bare for grunn av at de står der bare. Ja. Jeg prøvde bare, jeg så at de var litt samlet, sant? Så jeg bare tok og heiv hånd. Awesome! Tok to stykker der, for de er faen samlet. Ja, gutt. Så bare går det hele veien. Ja. Dumme nok til å stå der. Yes. De lærer ikke av sine feil, skjønner du. Det gjør de ikke. Ah, ble tok en. Nice, jeg fikk 5 stykker der. Fem stykk? Ja, herligt. Ha, lol. Hei. Hva skjedde? Jeg så at det sto folk der, vet du, og så... Og så... Musikk tape. Ja. Hva gjør vi da? De folk der gidder jo ikke flytta seg, vet du, sånn. Så det var jo ganske... Ja. Holy crap. Ja, det var... Høyre! LOL! Det er en sånn bombe!
Han har nok bommet like mye som jeg gjorde. Såg du det? Ja. Uff, stakker. It was probably just a noob, a poor noob. Ja. Uff. LOL! Takk skal du ha! Vær så god. Jeg la ikke merke til deg. Surprise attack på deg, Anna. Ja. Det er liksom veldig greit, liksom det eneste skydevåpen på en måte her. Det er liksom den der smoken. Ja, sant. Fuck! Jeg har ikke fått opp! Nei, jeg har ikke fått opp! Jeg har ikke fått opp! Hvor du er, player? Hæ? Hæ? Det var en til her! Faen, hvor du er der? LOL. Hæ? Hæ? Forsvant du? Hva faen? Det er liksom, du kan på en måte merke, du kan på en måte se hvis en film er god. Oi! Ha! Crazy! Åh, det var så bedre enn meg. Ja. Og liksom, jeg kom rett fra før, det er en tank som der. Åh, jeg tok han i helikopteret! Åh, med pistolen? Ja. Åh, awesome! Fikk du det over det? Ja. Nice, kom igjen. Han, jeg... LOL? Jeg vet ikke, jeg skjønner ikke, jeg ser det liksom de tar og... Åh, oh, ta fucking headshot, og så 1137 marksman! Fuck yeah! Det må være en ny rekord, det. Ja, du sa det. Du sa, ja, du fikk med deg, ja. Ja. Så awesome, awesome. Da tok jeg en til, jeg må ha to med håndgranat. Åh, yeah baby! Jeg kjørte en helikopter med tanksen. Åh, baby, yeah! Ja, det er ganske gøy. Bare hiver her masse håndgranater. Ja, det er viktig. Av og til så kan du faktisk liksom få noe. Åh, ja. Åh, hva skjedde? Nei, jeg så plutselig igjen så sprang og så tok jeg et skudd på han og så drepte jeg han. Åh, herlig. Det er gøy. Ja, så jeg trodde jeg aldri kom til å klare den liksom. Det var jævlig. Åh, thank you very much. Whoever did that. Ja, de er borte med, ja. Skal vi se. Det, eller? Ha. Ja, ho! Jeg tok to stykker med en granat. Awesome! Triple! Hæ, triple kill? What the fuck? Nice! Jeg fikk faktisk triple kill med håndgranat. Åh, oh, Jesus. Hva jeg ser, tror jeg. Ja, opp, stopp, stopp, opp. Ja, oh. En til der borte, en til der borte. Ja. Åh, gud, gud, gud. En jeep, jeep, jeep. Ja. Nice, nice. Shhh. Av og til så er det akkurat som du ikke treffer uansett hva du gjør. Konge, tok to stykker med en håndgranat. Nei, der var det. Ja. Tre stykk, lol. Nei, to stykker. Hackers er det verste jeg vet, men... Alright, to med en granat. Awesome. Ah ja, good. Maler kvalitetsteamet her nå, vet du. Ja, større sniper her. Han var også litt kjærlig. Ja, da tog jeg han igjen. To stykker med en granat. Ja. En ting på våpen. Ja, oi. Åh, kom! Awesome! Jeg fikk to stykker med et skudd. Åh. Oh. Ah, nice. Åh, oh, nesten. Triple kill faktisk, med små skull. Ah, nice. Nei, nei, nei. Jeg har tog jeg for bomba. Oi, shit. Jeg synes du kniver meg. Åh, oh, konge. Jeg synes du kniver meg. Nice. Åh, awesome! Herregud, så løye! Nice. Hold ut! Faen, så morsomt! Jeg smokket to, og så var det en halv med folk der. Det var så godt at jeg smokket, og så knivte jeg midt i alle folkene. Åh, så fast. Nice. Nå tok jeg faen meg tre stykk. Med C4, da? Nei, nå tok jeg tre stykk med hungerne, tror jeg. Åh, ja. Wow! Skal vi ta tanksen her? Da, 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 da
Kom her, tanks. Kom her, tanks. Kommer til deg nå. Kom her, baby. Oh. Ja, jeg tok tanksen! Haha! Gud. Konge. Dun, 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 dun. Kjørte over to stykker der med dirt bike. Seriøst? Hilarious. Du ikke filmer du, eller? Ja. Yeah. Nice one, skrev han. Sånn. Åh, oh, jeg trodde du skulle styrte deg. Nei, jeg går på. Det er jo... Tanks med... Ja. Oh, nice. Den har jo tjong, tjong. Den snerte oss. Ja. Åh, oh, nice. Du tog han. Åh, oh, faen, jeg er heldig med det der flere, så. Ja. Men du er god, du. Da går vi ned, tror jeg. Nei, åja. Oh, det er litt for flere siden. Åh, kom igjen. Sånn, ja. Kom igjen! Nice. Åh, oh, en bygge. Hoffel. Hoff. Hammer, kanskje? Jeg bare gjør det. Åh, så kommer det tappa litt. Tid! Nei, faen! Hvor jævlig tid! Åh, kom! Kongeskudd jeg hadde det! Pass på, pass på! Ja, jeg dør snart, så... Hei, what the fuck? Jeg tok to med granat! Hvordan fikk jeg det til det? Men jeg tok tanksen! What the fuck? Han skal sikkert stå bak spawnbyggen her nå, siden Leifan er... Faen, Egil! Åh! Lola, jeg hardt. Ja. Det var deg du redde meg. Ja. Takk, Kristian. Ja, babe. Åh, nice. Nå var det du som redde meg. Ja. Jeg fikk panikk. Ja, jeg måtte lade der, liksom, så... Hvordan kan jeg... Nei! Åh, klite jeg han. Tenk på fuck it, så jeg kunne klare. Redde jeg også. Nice, jeg kom inn akkurat vekk, for jeg hadde skått ingen akkurat av dem. Og der redde jeg deg. Der redde jeg meg, ja. Herlig.